5 felt I produktion, 9 felt under utbygging og 10 nye feltutbyggingsplaner ble levert I fjor. Det betyr jo at fortsatt så øker den mengden, og vi har heldigvis ikke sett så mange nedstengte felt som man ser på for eksempel brittisk side. Men det klart at I løpet av noen år så vil jo antallet felt gå ned. Og det, da handler det jo om å holde de ved like så lenge som mulig, holde infrastrukturen, fordi vi tror jo at vi kan bruke infrastrukturen til å fase inn mindre funn.